Jeg har hatt en ganske tung start på uka. Jeg ble lurt i går. Eller, jeg ble ikke lurt da, jeg ble planfadder da. Jeg hadde ikke lyst til å bli planfadder, jeg har dårlig råd, ikke sant? Og jeg prøvde alt for å komme meg unna, ikke sant? Men utenfor Manglerstedet der jeg bor, sto det en jævel. Så sier jeg sånn, unnskyld mister, har du mulighet til å hjelpe noen fattig barn i Sør-Amerika? Og jeg prøvde alt for å komme meg unna, jeg skyldte på renta, jeg skyldte på strømmen. Jeg ser på matvareprisene, så hvis du bare gikk for meg på Manglerstedet i går da, så er det som verdens største rassøk. For da kommer han, unnskyld mister, har du mulighet til å hjelpe noen fattige barn i Sør-Amerika? Sånn, nei, sorry ass, det har blitt så jævla dyr hamburgerryggs, det får jeg ikke til dessverre. Men så ser du da bare 300 kroner i måneden, jeg bare, åh, bare 300 kroner i måneden, hvor skal jeg signere? Så sier jeg signere da, så jeg signerte da. Så nå går det en 9 år gammel jente rundt i Ecuador, det var mer penger enn meg, så det er jo...